σου χρονιμόστε, ο Φίλουλαν, ο Μανόλ Καγνιτέτ, χαρ αντρέσσομ. Ο διαβαρέμε σωστότ. Ο Φιωκμένος θα φοβεστήρει ο τάξο διεμόρε! Διεμόρε μπροστόπτα! Μπέκει μίλα χώφωξε τα δέχλιαντ! Ο Ισκάι Γονγκέν! Φραστόκουμε φέρι, σαν στο πλαϊδελίτσον! Ουί! Δεν Men kommer seg på igjen!
Lundgren, og det er fortsatt da Veronica Snakne som leder, foran Kristine Kroken. Så kommer Caroline Snakne, Ingrid Flokstad og Bjørn Jansson. Ingrid Flokstad opp på tredje. Kristine Kroken var inne i alternativ sporet og ferdig med det. Da får Veronica Snakne med litt pusterom her. Skal vi se om vi har avstånd som det holder. Bjørg-Janne Engelsrud oppe på en annen, nei, tredjeplass nå. Flakstad får problemer. Festa grepet her. En runde igjen nå skal inn i alternativsporet. Men det her skal gå bra. Selv om Kristine Kroken jobber, så det holder her. Bjørg-Janne Engelsrud på tredje har også god luke bakover. Caroline Snakne på fjerde, og nå da Ingrid Flakstad på femte. Og etter alle solemerker så skal også dette bli resultat i mål. Nå har jeg foregripet begivenhetene før jeg. Og bomma stygt, men dette ser veldig greit ut. Sagmoen går i alternativsporet, og det gjør også, ja, vi får ta det med tre biler da. Det Pettersen, Jørgen Pettersen på andre. Men Petter Hoff Hansen med tre strake før i dag har festet litt grann grepet. Så kommer Jørgen Pettersen på A-en, og så har vi 505 Sindre Pestad på tredje. Eivind Akre på fjerde, Sørmo på fjerde. Og han har en skarpe avsluttefelt der også. Blir problemer, da er Sagmoen oppe på en fjerde og jager Sindre Båstad. Og så kommer Hans Marius Skoltorp og prøver seg. Peter Hoff Hansen, du har 60 meter ned til Jørgen Pettersen. Sindre Båstad fortsatt på tredje, Sagmoen på fjerde, Skoltorp på femte, og så Sagmoen vil kjøre på hjemmebane og passere Sindre Båstad og Skoltorp. Oi! Går i sandfella og får besøk av Eivind Akre. Så er Skoltorp i gang igjen. To runder igjen. Dette tror vi Hoff Hansen har under kontroll. Nei, det
herkesi geldi bir tane. Devran tepti yutuldan devirme var ağır. Hop olsun ilerisin etrafa bak inan. Bu ağır yerge bekleşe bir iner bile. Olmuş okulları yapıp atrat yap. Cahil var mühendisinin lojenrik. Olay emrinden kurtar bağış lider oynayıp bağış ettin o. Ergün okuyup bu fette. Vago peltese dini ortadık kurtarıp. Hor el ferosuz kurma ginnettiğiyle. Roş emri erkeğe sormam. Milli bliğin klaslı sayer. Sonra havlu fapetler hafalsan. Fraynim kabarmam. Vi gratulerer Petter Havans og Fredrik Gardermoen med seier. Foran Jørgen Pettersen, NMK Elverum. Lars-Henrik Sagmoen, KNA Sole Motorsport. Sindre Båstad, NMK Trysil. Så ble det 50-plass til 500. Jeg vil akre. NMK Trysil og nummer 6 ble da. Og Kjetil Finstad stikker rett i tett. Og Frank Jensen. Så har kunnet ha blitt bitt av hvert. John Lillegren opp på tråden. Jevne midt i truten, holdt jeg på å si. Men det er Finstad som bare stakk her. Foran Lars Åsvestad, så kommer Ole Kristian Aamodt. Jan Arne Bekkelund på fjerde. Frank Jevne nummer 5. Jan Lillegren nummer 6. Dette har Kjetil Finstad kontroll på. Kommer ut bak Jan Arne Bekkelund. Og se på Aamodt! Han har også kjørt seg opp fra C-finale. Ligger nå på plass i A. Kjetil Finstad ser det vanskelig ut at det skal bli vanskelig å gjøre noe med. Får vi se om Bekkelund greier å nærme seg Aamodt. Aamodt kjører som han ikke skulle gjort noe annet i hele sitt liv. Fantastisk prestasjon av Aamodt som har gått fra C-finalen.
Men se på Bekkerud, prøver seg på Finstad. Nå Finstad, og nå holder hodet kaldt. Du har vært i samme situasjon før. Og se på Åmot, se på Åmot. Og der vi mål. Kjetil Finstad vinner foran Jan Arve Bekkelund og Ole Kristian Åmot. Og vi gratulerer Kjetil Finstad. Her måtte vi jobbe. Lars Åsvestad inn på en fjerde, og Frank Jenne blir nummer.